Velkommen. Vi skal i denne filmen se på andreordens lineære og homogene differensialligninger, og hvordan vi kan gjenkjenne disse. Ligninger av denne typen kan skrives som y dobbeltderivert pluss b ganget med y derivert pluss c ganget med y er lik null. Det at differensialligningen er andreordens betyr at funksjonen y opptrer som den andre deriverte, som den høyeste deriverte. Så vi vil typisk ha y dobbeltderivert, y derivert og y i denne funksjonen. Det at den er linjær, det er fordi både y dobbeltderivert, y derivert og y kun opptrer i første orden. Så ingen av disse er ganget med seg selv eller opphøyd i en eksponent høyere enn 1. Vi kan også si at den er homogen, fordi at når vi har stilt opp ligningen på den måten her, da er høyresiden lik 0, og det betyr da at den er homogen og ikke inneholder andre konstanter eller funksjoner, for eksempel en funksjon av x på høyre siden her. Hvis vi kan stille opp en differensialligning på denne formen her, så er det et godt utgangspunkt for å løse den videre.